minuttene. Og da tenker jeg, hvis alle er tilbake, Leni, så er vi vel klar for å høre presentasjonen om rapporten. Ja. Takk. Da skal jeg prøve å få det oppi. Jeg går ut ifra at jeg ser presentasjonen nå, sant? Det gjør vi. Ja. Alle dere fikk jo presentert denne rapporten sammen med formannskapet den 12. januar fra PwC. Og det jeg skal orientere om er nå hvordan administrasjonen eller hvordan rådmannen ser for seg en plan for oppfølging av denne rapporten. Og at og så ønsker jeg å gå gjennom status og hvor langt vi har kommet. Så da, denne her hadde jeg jo med, jeg vet jo hva dette her går i. Jeg har jo hatt denne her til rådene i går, så jeg hadde med hva som var kartleggingen. Sant? Det var jo særlig fokus på habilitering og til tjenester innen psykisk helse og rus. Og mandatet var å gå gjennom tjenestetilbudet og identifisere områder der kommunen kan drive mer kostnadseffektiv, samtidig så lovpålagte tjenester blir utøvd på en forsvarlig måte. Så skulle vi sammenlignes opp mot 10 andre sammenlignbare kommuner med vurdering av vedtakspraksis og analyse av kommunens regnskapstall med tanke på ny organisering. Det er jo ikke så enkelt akkurat med sammenlignbare kommuner i forhold til KOSTRA, da, for dette blir jo ført sammen med vanlig hjemmetjeneste, så det er vanskelig å skille ut forskjellene her. Og så er det konkrete forslag til tiltak som de skulle komme med. Så det, de kommer med, her er sammendraget de anbefalingene de kommer med. Det er tildeling og evaluering av tjenester, det er lokalisering og bemanning, kompetanse og kvalitet, organisering og ledelse og kjøp og salg av tjenester. Jeg går ikke mer inn på dette, for det har jo fått en presentasjon, og det har fått det ut sant. Så jeg har tatt for meg det som ligger i handlingsplanen, og som du ser så har jeg tatt og klippet inn akkurat det som de kommer tydelig på tiltak som de mener bør settes i gang på kort sikt. Og her er jo flere av disse tiltakene har jo kommunen startet med for lengst, og vi var helt klar til å begynne det arbeidet når vi var blitt en ny kommune og ble jo slått tilbake i slutten av februar, begynnelsen av mars, med at vi fikk pandemien og måtte ha konsentrert oss om det og ikke har kunnet jobbe med utvikling og tydeliggjøring av rutiner her og ha møte sammen med ledere hvor vi har kunnet fått på plass diverse tiltak da. Så det vi har er tydeligere ansvar og fullmakter på nivå 3. Det er gjennomført, det er kommet ut, delegeringsreglementet er oppdatert. Vi har også etablert dette med fast månedlig styringsdialog med 1-1 mellom ledernivåene. Så det er også gjennomført. Men ellers vil alle disse tiltakene bli satt sammen i forbedringsprogrammet for lederplattform i hele organisasjonen. For det gjelder ikke bare helse og omsorg, det gjelder like mye alle andre tjenester i kommunen. Så er det en del ting, så her står jo også en del summer da. Men her er dette med å ta ned gjennomsnittlig kompetanse og ansiennitetsnivå med ca. 2%. For meg er ikke det mulig å si at vi kan klare 4 millioner på dette nå, men vi trenger litt lengre tid på oss for å se på dette. Og der starter vi opp med at vi ser på oppgavefordeling mellom yrkesgrupper, og vi vurderer i forhold til alle nytilsettinger hva kompetanse som skal inn der.
Redusere overtidskostnad, det jobber jo vi kontinuerlig med, og vi prøver å få til flere vikarer som er kjente for brukerne, da, som kan gå på tvers av de ulike bofellesskap og brukere. Så er det ta ned vikarkostnad med 5%, holde vakter ledig der det går an å låne på tvers, og heller enn å ta inn vikar. Altså låne fra en annen avdeling. Her, det også vurderer vi kontinuerlig å ha startet opp med, men vi må også vurdere at det blir gitt forsvarlige tjenester. Når det gjelder å ta ned antall turnustimer med 2%, så er det avhengig av aktivitetsplaner og bemanningsplaner. Det er avhengig av at vi må ha nye turnusplaner, altså arbeidsplaner for de ansatte. Så vi har årsturnus, og den turnusen den blir jo skrevet for 52 veker, så den blir jo, skal ny i desember. Så har vi noen andre turnuser, sånn 6-vekers turnuser som vi har. Så det er klart avtale med tillitsvalgte for å ha gjennomsnitt arbeidstid. Det er ikke noe vi kan, det er ikke noe styringsrett for arbeidsgiver. Det er skrev avtale og en protokoll med de tillitsvalgte. Det skal være en enighet på. Og sånn som turnusplanene våre er, så er det en oppsigelsestid på 3 måneder på det. Så det vil ta litt tid før en kan klare å få et sånt tiltak opp og gå. Så var det en god del ting som går på tildeling og evaluering av tjenester, som mest går mot forvaltningskontor og samhandlingen mellom forvaltningskontor og resten av tjenesteytinga. Og der har vi allerede startet opp et arbeid. Vi forbedrer hjelpeverktøy for fastsettelse av vedtak. Det arbeidet er startet opp. Vi har startet opp med det som går på roller og ansvar mellom forvaltning og utøvende tjenester. Der har vi på plass samhandlingsrutiner som beskriver ansvar og oppgavedelingen. Men vi har ikke fått implementert det, og det har ikke fått gått seg til, for det er bare, som sagt, vi var jo ikke mer enn et par måneder inn i alvor før vi måtte snu oss i forhold til pandemien. Men arbeidet er startet opp, og det samme gjør med dette med forbedring av rutiner og evaluering av vedtak. Vi har startet opp arbeid i forhold til gjennomgå og vurdere arbeids- og aktivitetstilbudene. Vi har startet opp dette å se på tjenestetrapp som spesifiserer kommunens tjeneste med nivåindeling. Men vi ønsker å, eller det er nødvendig å se på dette her i en helhet, altså helhetlig sammenheng, for å si det sånn. Så vi foreslår å lage et mandat så vi tar opp i seg alle disse tiltakene som er skissert her. Men det må ikke være til hinder for framdriftene i det arbeidet som allerede har pågått. Vi tenker at det mandatet bør være ferdig til 1.4. Og da sikrer vi den medvirkningen hele veien når vi organiserer det som et prosjekt. Og sikrer at alt er med. Det samme kan jeg si her i forhold til retningslinjer for tildeling av tjenestene for å sikre det rette nivået arbeidet pågår. Ja, så det er liksom, det er mange ting her som de har beskrevet, som går veldig i en annen. Så det er nesten litt vanskelig å kommentere så veldig mye alt, men at vi får alt med oss i et mandat her. Og så kommer det her med å ta ned antall vedtakstimer med ca. 2%, at vi skal ha færre brukere, og det igjen går jo på at vi må ta ned turnusene.
Nå er det sånn at vi må kvalitetssikre de registrerte vedtakstimene, så vi har hatt ulik praksis på å registrere vedtak i de tre gamle kommunene. Vi har hatt ulike pasientjournalsystem, og som sagt, dette er et arbeid som er påbegynt, men det er ikke, det er langt ifra ferdig. Det er vel psykisk helse og rus som er kommet lengst og har på kvalitetssikring av disse vedtakstimene. Men for å være ærlig, så tror jeg det mangler litt timer i det registrerte som PwC legger frem i sin rapport. Og der ser vi også forskjellen på vedtakstimer og ansatte, for eksempel i ressurskrevende tjenester, som det kalles, så er det klart at det er mange flere timer brukeren trenger enn hva som står i denne rapporten. Og det er jo PwC var jo klar på da, at de har ikke, det er ikke kvalitetssikret fullt ut disse tallene, så her kan det forekomme feil. Så er det tiltak som krever lengre planlegging og eventuelt prosjektorganisering, har de skrevet. Og da vil jeg si dette her med gruppetilbud i dag og aktivisering, så er det arbeidet allerede påbegynt. Det var jo begynt før rapporten kom opp. Og det arbeidet pågår i forhold til å se på tilbud innenfor psykisk helse og rus og på de lokasjonene, som det heter. Så ønsker vi å starte en dialog med vekstbedriftene om utviding av tilbud for brukere innen habiliteringstjenesten. Og da kan vi redusere vårt eget tilbud, men vi tror, sånn som det er nå, at vi må ha fremdeles et tilbud selv. Og så er det det med velferdsteknologi. Prosjekt for kartlegging. De har ikke beregnet noe sum der. Men det vil jeg jo si at Alver kommune har jo kommet ganske så langt i dette med å ha velferdsteknologi som en del av, hva skal jeg si, av tjenestemenyen da. Både som helsehjelp og som forebyggende tiltak. Og der må vi utvikle mer i forhold til at det kan utvides for brukergruppene i disse to tjenesteområdene også. Vi har det der, men i mindre grad der enn i andre tjenester. Og så har vi også fått tilbud fra E-helse Vestland om å være med i et pilotprosjekt der innenfor habiliteringstjenester som går på mer kommunikasjonsverktøy og aktiviteter, ja, spill og sånne ting for den brukergruppen. Så er det avvikling av døgnturnuser, prosjekt for planlegging og gjennomføring. Det tenker jeg også vi blir nødt til å bruke litt tid på, og at det vil ikke bli effekt på det før i 2022. Så det henger jo sammen med de avtalene vi har i forhold til turnusplaner, og henger sammen med andre tiltak her. Så det er samlokalisering for avdeling ressurskrevende brukere. Og der vet vi at det er jo et byggeprogram som er vedtatt i forhold til å kjøpe et nytt, for å bygge et nytt bofellesskap. Et forsterket bofellesskap, for å si på den måten da. Så det er jo på jakt etter å finne ny tomt da. For tomten er jo båndlagt av Statens vegvesen i forbindelse med bygging av E39. Og det vil ta noen år, og det som er sagt at det vil tidligst være ferdig i 2024.
Vi ser en mulighet for å kunne samlokalisere et par, altså fire stykk i en bolig som vi har. En vanlig bolig, ikke et bofellesskap, men en vanlig, jeg vet ikke om jeg skal si blokk, men det er i hvert fall en bolig som har seks leiligheter, store leiligheter. Og der har vi mulighet til å at folk kan flytte inn som bor i kommunale boliger, som kanskje ikke bor så godt der de bor, og trenger mye bemanning. Og der er også muligheter til personalbase. Så der ser vi en mulighet til at vi kan flytte to stykker. Det er også nyoppståtte tilbud, for sånn er det jo. Det kommer nye behov. Og vi må skaffe et tilbud til nye brukere. Så det tenker vi at vi kunne klare oss å samlokalisere to. Når jeg sier ressurskrevende, så betyr jo det at det er de som har bemanning rundt seg to. Gjerne to hele døgnet da. Og så har de, den andre er gjerne en beredskapsvakt, for de kan ikke være alene. Så også to til høsten. Når det gjelder avlastningsavdeling, så har vi mulighet til å samlokalisere noe av dette allerede til høsten, hvis ved kvarsten avlastning, hvis vi får nye lokaler til hjemmetjenesten. Og det er det en mulighet for. Og da kan vi avslutte blant annet tjenester som vi kjøper. Og det vi har fått tilbakemelding fra noen av brukerne her, eller de pårørende, så vil de være veldig takknemlige for det, for de er ikke så fornøyde med det tilbudet som de kjøpte til de nå. Det er jo ikke i Alver kommune. Ja, og så når det gjelder den store summen her som står minus, altså står 7,5 millioner, og dette samlokaliserer flere avdelinger og større bofellesskap og sånn som de tok opp, så tenker vi at det er noe som må vurderes i sammenheng med at det blir utarbeidet en bostadsosial handlingsplan. Og den skal jo politisk vedtatt når den er ferdig. Og det som ligger i planen her er jo at den skal startes på med en gang kommunedelplan for helse, sosial og omsorg er ferdig. Så det blir jo siste del av 22 at den skal begynne på den planen da, tidligst. Ja, lederutviklingsprogram, det går jo inn i det forbedringsprogrammet som jeg nevnte på første sliden. Og så er det utarbeidet en helhetlig plan for tjenesteområdene. Det er litt vanskelig å gjøre det før kommunedelplanen er ferdig. Vi må vite hva vi har å styre etter. Men vi kan selvfølgelig lage noen strategidokumenter og sånn, men vi kan ikke lage en god nok helhetlig plan før vi vet hva vi har å styre etter. Og så er det foreslår de å avvikle det interkommunale samarbeidet for Radøy bussenter, eller interkommunale bussenter. Og det tenker jeg vi løfter opp som en politisk sak høsten 2021. Så det er i hvert fall sånn som rådmannen ser for seg som status er, og hvordan vi eventuelt kan løse dette. Og så skal jo dette her opp og diskuteres i strategimøte med formannskapet. Jeg skal ha samme presentasjon for deg på torsdag, og så i midten av mars så er strategimøte så jeg skal ta det opp. Sånn, det var det. Fort gjennomgang av sånn som vi ser det da. Ja, vær så god. Tusen takk for en god gjennomgang, Leni. Er det noen som har spørsmål til Leni da? Vær så god, Kjersti. Takk.
Takk for det, og takk for en god gjennomgang i dag òg, Leni. Vi hadde det oppe i eldrerådet i går. Det er sånn ekko her. Og i rådet for mennesker med nedsatt funksjonsevne. Og det denne rapporten dessverre har gjort, den har skapt masse debatter. Fordi folk tror nå ute at det er sånn det blir. Og det er blant de ansatte og brukere, så er det stor uro i kommunen. Og det synes jeg er veldig synd at det ikke har blitt presentert for de ansatte på en litt annen måte. Psykisk helse og rus, så fikk de mail fra tjenesteleiere der de sto med enkelte tiltak. Så dette håper jeg at administrasjonen kan se litt på. Og så på Rådet interkommunale bosenter så tolker de sånn at bosenter ble lagt ned og de mistet jobbene sine. Så akkurat denne synes jeg er litt synd. Og så ser jeg det at sånn som det gjelder overtid. I fjor så jobbet mange av oss utfattelig mye overtid. Og det var på grunn av korona. Og på grunn av at organiseringen innen psykisk helse var vel ikke helt god nok. Men den er nå rettet opp på igjen nå, heldigvis. Det var rett og slett for få ledere, egentlig. Ja. Jeg vet ikke hva mer jeg skal si, men jeg håper dette blir en god prosess. Og så ønsker jeg at det må... Det er litt uklart for meg hva som blir den politiske prosessen, og hva som blir administrativt sammen med arbeidstakerorganisasjoner. Og der tenker jeg vi må få litt sånn... retningslinjer og bli enige om hvem gjør hva, at ikke vi blander alle kortene her. Det var bare litt sånne tanker jeg hadde om akkurat denne rapporten her. Ja, og det er klart at sånne rapporter skaper alltid støy. Det er jo, hvis en tror at alt blir gjennomført, så ligger det i rapporten, så det er klart at det skaper uro blant de ansatte og blant brukerne, ikke minst. Så vi har jo sendt ut informasjonsskriv. Jeg har selv sett hva lederne har sendt ut i forhold til at nå skal jo dette her diskuteres, og det skal opp til formannskapet og til politiske beslutninger og sånn. Men det er klart, man vil alltid være uroet så lenge noe står på trykk. Men dette står helt og holdent PwC for, og så er det opp til kommunen hvordan den skal ta dette videre. Ja, ønsker du oss ord igjen, Kjersti, før jeg gir ordet til Sølvi? Neida, jeg har jo fått rapporten og lest den, så jeg er jo litt mer på den siden. Jeg prøver jo å være med og bidra til en positiv holdning blant ansatte. Men jeg bare synes kanskje vi kunne gjort det på en annen måte. Og kanskje rapporten kom litt for tidlig. Fordi at vi har bare vært ett år i Alver kommune. Det er bare sånn, ja. Men takk for god tilbakemelding, Leni. Vær så god, Sølvi. Ja, takk. Jeg hørte jo Leni i går og. Jeg tenker litt på det Kjersti sier, at jeg kan godt forstå at det kommer reaksjoner, for da at en har altså bestilt en rapport politisk med tanke om hvordan en kan gjøre ting billigere. Og da kan jeg godt forstå at redselen for at hele rapporten vært liksom tatt til ad notam og vedtatt. Det er ganske naturlig at det kommer sånne reaksjoner. Det skaper i hvert fall usikkerhet. Jeg håper jo at det, altså nå når de største tingene, sånn så i hvert fall min reaksjon er på rapporten, det er jo denne her veldig opptattheten av at det er så viktig at alt blir så stort. For da skal vi spare så mye penger. Og da så jeg opplever Eleni sin... sin arbeidsmåte, eller administrasjonen sin arbeidsmåte, er jo at det er ganske langt fram.
Sånn at det er jo også viktig å få fram at den jobben, den er mye lenger fremme i tid. Men samtidig så er det ganske viktig å åpne for diskusjoner med råd og med brukerorganisasjoner i god tid. Og så har jeg et spørsmål, og da Leni har jo brukt det uttrykket i dag, da, så er det noe naturlig at det har vært brukt, men det har vært brukt mye i rapporten, og det er denne her forsvarlige tjenester. Og det er sånn som jeg lurer veldig på i forhold til rus og psykiatri og i forhold til habiliteringstjenestene, så er folk i selvfølgelig alle aldre, men veldig mange mennesker i en alder som skal leve et liv. Og da tenker jeg at hva er det med forsvarlighet en da legger til grunn? For da at skal du leve et liv, så trenger du opplevelser. Du trenger ikke bare mat og en daglig oppfølging med at du har rene klær og et eller annet i den dør. Så det er sånn som hver gang denne forsvarlighetsuttrykken kommer, så blir jeg veldig nysgjerrig på hva det er som en egentlig legger i det uttrykket. For jeg tenker, jeg begynte å være gammel, om jeg har bruk for hjelp, så har jeg faktisk levd et liv. Og da kan det godt hende at å gi meg en forsvarlig tjeneste er noe annet, eller om jeg var 20 år og hadde en psykisk lidelse, eller en utviklingshemming, eller tilsvarende. Takk. Ja, det er jo akkurat dette. Olene, hvis du vil gi et svar. Ja, det er jo akkurat dette er veldig vanskelig. Lovverket vårt bruker ordet forsvarlige tjenester, og hva ligger i forsvarlige tjenester? Det vil alltid være en individuell vurdering. Og aktivitet er også en del av det å gi en god forsvarlig tjeneste, for alle har rett på å få ha aktiviteter. Det handler ikke bare om å få mat og medisiner og stå opp av sengen. Det handler om livskvaliteten. Men det er alltid en individuell vurdering. Når jeg snakker om forsvarlige tjenester i denne forbindelse, så tenker jeg hele dette her med aktivitet er også en del av det. Men selvfølgelig, dette er avhengig av hva en har vært vant til før, det er avhengig av hva en ønsker og hva behovet er. Så det er ikke et enkelt svar akkurat på det der med forsvarlige tjenester, for det må alltid være en stor veileder om at det er en helse- og sosial vurdering sammen med etter at du har innhentet all informasjon og kartlagt i forhold til brukers behov, så skal en gjøre en vurdering av de forsvarlige tjenestene. Så det er klart at her er hva brukere eller mennesker det gjelder, og det vil være forskjellig. Jeg kan ikke svare noe bedre enn da, for å si det sånn. Nei, men jeg synes det er helt greit svar, jeg. Yes. Er det andre som ønsker ordet? Det er ikke sett. Jeg er bekymret for en ting her, og det er den politiske behandlingen av dette. Nå kan gjerne Leni få meg på rett spor, men nå skal man også ha en strategisamling der formannskapet skal se på denne rapporten. Stemmer det, Leni? Ja, vi skal gå gjennom den i strategisamlingen, og så må formannskapet gi oss noe signal for hvordan vi skal ta det videre til politisk behandling. Fordi at det er klart at det ligger jo store innsparinger her, som er vedtatt i budsjett 2021. Og, ja, altså, ja.
Men er det slik å forstå at de bare skal ha en politisk behandling på hvordan det skal behandles videre? For, og dette nå sender jeg en veldig sterk signal til alle de som sitter i dette utvalget og tar det med tilbake til sine respektive parti. Og det er at det bekymrer meg en del av de politiske behandlingene i Alver kommune. Og det er nemlig det at vi har sett det gang på gang at vi saksbehandler, politisk saksbehandler en sak i helseutvalg, og så kommer det til formannskapet, og så gjør de noe helt annet enn det en fagutvalg har sagt at de skal gjøre. Vi kan jo bare ta opp feriefondet, der man etterpå får beskjed på at ja, men vi laser ikke det som står nederst. Det er bekymringsfullt hvis formannskapet vårt skal ta ifra oss politikkområdet og bestemme hva vi skal mene noe om. Det burde vært en motsatt saksbehandling, der vi saksbehandler denne rapporten og sa til formannskapet at dette kan dere se på, eller dette kan vi tilslutte oss til. Nå blir det litt egg og høne om, men jeg håper at formannskapet ikke skal gå inn i helse- og omsorgspolitikken på egen hånd uten først å ha brukt fagutvalget sitt. For hvis de gjør det, så tenker jeg at når alle de tiltakene som formannskapet gjør i en strategisamling kommer på bordet til utvalgslederen, så er mitt forslag at da sender vi det rett til kommunestyret uten at vi sier et ord i helse og omsorg. For da er det for sent for oss å komme inn og gjøre noe. Jeg håper for at medlemmene skjønner hva utvalgslederen sier i forhold til det. Og det går ikke på hva Leni Dahle gjør som kommunalsjef, men det går på hva rolle formannskapet tar og hva de bestemmer i et strategimøte. Det bekymrer meg. Det bekymrer meg i mange saker allerede, og det bekymrer meg også i denne saken, hvordan det politiske arbeidet blir gjort utenom fagutvalgene. Så det var nå bare et hjertesukk fra utvalgslederen som ikke, og jeg gjentar det igjen, som ikke går til kommunalsjefen og hennes administrasjon, for det er ikke det nivået vi snakker om. Vi snakker om hvordan formannskap og hva strategi og hva de skal bestemme i det strategimøtet. Det vil jeg gjerne at dere tar med dere tilbake til deres politiske gruppe. For at hvis vi skal ha en politikk der formannskapet går inn og sier hva vi skal mene noe om, eller ikke minst tar en avgjørelse på hva strategien i helse- og omsorgspolitikken er i Lindås, eller i Alver, unnskyld, ja, da har vi ikke et politisk system som virker i Alver kommune. Da har vi en helt annen modell enn formannskapsmodellen og utvalg. Så det, jeg er forstendig klar over at det er sterke ord utvalgsleieren bruker nå, men dette har jeg tenkt på lenge for å si, og dette var anledningen til å si det, og det bekymrer meg. Men det er en oppmoding om å ta det tilbake, at vi må ha de riktige politiske prosessene i det. Det er penger i dette, det er helt klart. Det er snakk om innsparinger, men det er også mye helsepolitikk som jeg tenker utvalget skal uttale seg om før det blir innført. Så her kan formannskapet velge litt forskjellige arbeidsmetoder på hva som blir presentert til utvalget. Yes, da pådro jeg meg en replikk fra Kirsti Gjetlefloen. Vær så god, Kirsti. Takk for det, utvalgsleder. Jeg må bare støtte deg i det du sier, Ståle, at vi er et fagutvalg, og det skal brukes for det det er verdt, for det er her vi diskuterer sånne saker. Så jeg håper jeg oppfordrer alle til å gjøre det som du ber dem om. Gå tilbake nå. Vi skal ha et sterkt utvalg, tenker jeg. Takk for det, Ståle. Tusen takk. Vær så god, Sølvi. Ja, nei, jeg deler jo absolutt bekymringer. Det er vel kanskje sånn at når det er formannskapet som har bedt om denne rapporten, om da systemet er sånn at de som da skal være førende i det, da vet ikke jeg. Men jeg skal i hvert fall være veldig tydelig med mine folk i formannskapet, for da at jeg tenker at det er en helt bakvendt vei å jobbe. Så veldig bra at vi er tydelige. Ja. Da ser jeg ikke noen andre som har tegnet seg der var det noen som delte et vindu med oss. Jeg er ikke helt sikker på hvem det er, men det går sikkert bra. Leni, er det... Ja, jo, det er sikkert, men nå mener jeg er uskyldig.
Ja, nei, men vi skal ikke fordele skyld til noen. Jeg ser en hånd borti et hjørne her på Teamsen, men jeg ser ikke hvem som har hånden oppe for at det stuer seg sammen her. Så er det noen andre som ønsker ordet nå, før jeg slipper Lene til igjen i denne saken. Vær så god, Roy, det var kanskje din hånd. Det var nok det, jeg vet ikke hva som skjer, men tviler på det meg som deler noe bilde. Men jeg er jo helt enig med Ståle i det som han sier. For det at hvis ikke vi skal ta den politiske behandlingen i dette rådet her, så blir vi jo bare et sånt pjatteråd, så ikke har noen ting vi skulle ha sagt i helt tatt. Og da forstår jeg ikke vitsen med å ha et sånt råd som vi sitter i her. Så jeg kommer til å ta det opp med Nina at her må hun gi klar melding at sånn vil ikke vi ha det. Nei, og jeg gjentar at dette er ikke kritikk til Leni Dale, kommunalsjefen, eller administrasjonen eller rådmann, men det er hvordan vi organiserer oss politisk, og formannskapet har alle muligheter til å få dette inn på et spor som gjør at vi får gjort våre politiske vurderinger i helse- og omsorgsutvalget før det går videre til vedtak eller den type ting. Så jeg håper det blir et godt strategimøte, og jeg kjenner kommunalsjefen såpass godt at dette er tegn hun tar med seg, men det er ikke hun som skal drive det gjennom administrativt, det er det vi som skal gjøre som politikere. Så det er helt tydelig klart at det ikke Leni som hverken er skyteskiven på dette, men hun er heller ikke budbringeren. Så her skal ikke kureren skytes på i formannskapet, for å si det på den måten, for det er ikke Leni som skal være, eller rådmann i det hele tatt, som skal være budbringer for det budskapet som jeg føler at jeg ser i utvalget at vi er enige om i utgangspunktet. Så da får vi jobbe i våre grupper, sånn som Kjersti oppmoder folk til å gjøre, og som både Sølvi og Roy har sagt. Yes, vær så god, Leni. Da var det deg, og så er vi ferdig med denne saken, og så skal vi jobbe videre med. Ja, da tror vi var ferdig med orienteringene for i dag. Jeg tror vi hadde jo korona, det hadde vi jo tidligere, så da var vi vel gjennom listo. Så ja. Da tror jeg bare å si takk for i dag. Ja, du vil ikke orientere om vinter og sol og kuldegrader og is og alt dette som opptar folk for tiden, at vi tar en liten runde med det også. Nei, da ser jeg at vi er ferdige også, Leni, i utgangspunktet. Ja. Tusen takk til Arthur, til Tove Mette, som gjerne er med oss enda eller ikke med oss. Tusen takk til kommunalsjefen. Tusen takk til alle de du har kalt inn og som har orientert oss. Det er et veldig, veldig bra arbeid og de orienteringene vi får. Jeg synes vi er blitt flinke på tid i utgangspunktet. Det må feires med en fiskegratengmiddag før eller siden et eller annet sted.